Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guy's lost. Everybody knows you've been discreet, but there were so many people you just had to meet without your clothes. And everybody knows. Everybody knows. Forrige fredag så følte jeg at artisten Vilde kom frem, og det vi tre følte vi hadde sett på audition, kunne endelig få skinne gjennom TV-skjermen til folk. Nå fortsetter du der, og det er så digg! Du balanserer en sårhet og en sånn slem attitude på samme tid, som er utrolig fint å bevitne. Tusen takk. Tusen takk. Jeg er ekkoet, venstreflankes ekko til dronningen i midten. Altså, det som for meg er noe av den mest sånn helt åpenbare karaktertrekket ved en stor kunstner og kreatør, det er at de ofte stanger hodet mot veggen i begynnelsen for å finne ut hvilken retning, hvor skal vi, og så når de først treffer, så tar det fart. Og det som er det gøyeste da, det er at da får de ikke nok. Så da tør du, da kaster du igjen. I dag så ser vi Vilde med råskap. Råskap, det er det siste ordet jeg ville komme på etter å ha sett og hørt auditionen din. Og det bare viser, og det er et vitne på at dette her, det er en artist i full utfoldelse. Tusen takk. Hva er det her for noe? Hva fart? Det var råskap! Var det noe annet også? Råskap i alle fall. Ryk ravende! Altså, du sparker alle i rauen her, altså. Det skal sies at jeg blir veldig nervøs, jeg også. For liksom, ja, forrige fredag så holdt du viste oss nivået. Hvor liksom vi stoler på at du er en. Og jeg var bare nei, for det ble litt surt et par ganger der. Så jeg bare nei, ikke ned igjen. Men helhetlig så gikk det absolutt ikke ned. Ikke like! Plettfri som det var forrige gang, men du er fortsatt oppe på nivå, så du gjør det bra jobb. Lykke til å holde tilbakemeldingen i kveld, Vilde. Jeg tror veldig mange har lyst på den oppskriften. Hvordan finner man seg selv som artist? Veldig godt spørsmål. Jeg malte, faktisk, og snakket masse med mamma og litt yoga og alle de tingene man tenker, nei, det funker ikke. Men jo, det funker. Mye av det funker faktisk. Og mamma funker alltid. Mamma er... Og hvis du vil ha med Vilde videre, så sender vi tallet 7 til 2600, eller ringer nummeret på skjermen. En stor applaus for Vilde. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.